den dagen ble helt ødelagt. Vi måtte ringe rundt og si at folk måtte holde seg unna. Lang helgo til London måtte de avlyse, bare holde seg hjemme. De hadde ikke arbeidsstillingsforsikring på de billetterne, så det var penger rett ut av vinduet. Faren gikk rundt og var pottesur, mens mor stelte gutten sin det beste hun kunne. Folk er så forskjellige når man alltid overdriver. Andre vet ikke helt hvordan de skal reagere. Tante Ingrid for eksempel tåler ingenting før hun begynner å grine. Heldigvis var hun i Amerika da Runar fikk skap. Runar fikk skap. Runar fikk skap. Runar fikk skap. Det var lenge siden det hadde vært en så lang periode med godt vær. Jeg husker mønsteret på genseren og alle fargene. Frøken sto der før klassen og fortalte konsekvensene. Han smørte seg inn med forskjellige kremer. Fikk en bukett fra klassen levert på døren. Det klødde, det var vanskelig å sove. Det gikk all slags rykte hvordan han fikk det en tjugo. Runar holdt på med en krakk på sløyten. Hadde bare igjen normaler. Vi andre ble ferdige en etter en. Begynte på nye oppgaver. Da Runar fikk skap. Runar fikk skap. Runar fikk skap. Runar fikk skap. Livet gikk sin gang uten. Sykkelen hans sto ut forbi skolen ulåst. Det var ingen så tårt. Det var ingen så tårt. Jeg tenkte at vi skulle ringe og snakke med han. Jeg tenkte at vi skulle være mye greier enn vi var. Jeg tenkte på det i dagen når pulten hans sto tomme, og det var noe som manglet. Men det ble så det blei.